Da går vi inn her på Jobfinder, og den øverste knappen i Jobfinder, det viktigste med Jobfinder, er å finne en ledig stilling. Da går du inn her. Her får du da en liste over stillinger som matcher ditt valg. Fra den listen kan du gå inn på globusen her oppe til høyre. Og da får du opp en oversikt som viser stillingene hvor du befinner seg geografisk. Herfra kan du gå videre inn på den enkelte stillingsannonsen. Ved først å trykke på stillingen, få opp en oversikt over headline, og gå videre derfra rett inn på stillingsannonsen. Nå befinner vi oss ved Gardermoen. Jeg ser det er en stilling på Eidsvoll. Trykker jeg på den, så får jeg opp hvilken det er. Nå ser vi ved den blå rundingen her at hvor vi befinner oss på Nannestad. Da kan jeg zoome litt inn for å se at her har vi noen stillinger på Gardermoen og stilling på Jessheim. Hver gang du starter applikasjonen, så laster den ned nye stillinger til telefonen din, og sånn sett så er den alltid oppdatert med ferske muligheter. Der vil det dukke opp nye stillinger flere ganger hver dag. Hvis jeg velger først å få en liste over alle stillinger i hele Norge, så kan jeg få opp et kart over hele Norge. Da ser jeg at det finner seg. Her har Adecco en del stillinger langt oppe i nord. Jeg kunne godt tenke meg å reise til Nord-Norge. Da kan vi zoome oss inn på kartet her med to fingre. Finne ut hvor de stillingene befinner seg. Her er det en del jobber i Tromsø. Brukere av denne telefonen bruker den til å fylle ledig tid. Det gjør at vi håper og tror at vi kan nå fram med viktig og god informasjon som gjelder jobbsøkere med denne applikasjonen.